Okay, everyone, settle down and welcome to the Action of Norway. Today I've got some very special items for you. Oi, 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 endelig er dagen her. Tidens største aksjon skal nå begynne, og alt skal meg, absolutt alt. Ja, vi mister kanskje alle våre kjære nasjonalskatter, men det betyr ikke at dette her ikke blir utrolig spennende, og ikke minst lønnsomt, da det er auksjonvinnernes hjemland som må betale for flyttingen av disse fantastiske nasjonalskattene. Ja, bare se hvilken sti hjernesprekket gjeng av kjøpere vi har i mengden. Ja, hvem skulle trodd at idolvinner fra 2004 kjærta Salvesen skulle gjøre sitt comeback her i kveld? Bli spennende å se hva Hamaradion, eventuelt hvor dypengene kommer fra. Ja, jeg må si det glede meg at Kim og Kanye hadde tid til å komme i kveld også. Så får vi håpe at Kanye ikke stormer scenen, og at Kim ikke føder i løpet av aksjonen. Selv om det hadde vært gøy å plaske litt i 100.000 dollars postevann etter showet. Ja, sant, så sant. Vi ser også at Olje Fredriksen har tatt seg turen hit i kveld. Ja, man har kanskje ikke norsk statsborgerskap, men at alle har stå over, ikke minst. Det er bare deilige døtre. Vi har også med oss Khalifa bin Zayed al-Nahyan, presidenten av de arabiske emirater. Kron! Jeg hører fortsatt går unna på oljefronten i Midtøsten. Woo! Okay, everyone, we're getting ready to auction out the first item. You guessed it, the Vigelandspark! Ja, da er det klart for vår kjære Vigelandspark, og det virker som auksjonæren sparer kronjuvel-monolitten til slutt. Jeg byr hele 100 kroner! Ja, men der ser vi at første bud kommer fra selveste Kjartan Salvesen! 40 million. Helt galt! Men der slår Kanye seg på, det ser ut som om Salvesen allerede er ute av dansen! Vi kan også se at det står mellom Kanye og Olje Fredriksen! Oi, oi, men hva skjer? Det ser ut som om Kim har fått BR! Der! Gikk parken til vår egen Olje Fredriksen! Og der gikk vannet til Kim! Fuck! Hva sniker! Ey! Vi ser at Kim blir fraktet ut av lokalet, og det ble Katrine Fredriksen som fikk parken av sin far. Cecilie Fredriksen derimot ser ikke spesielt fornøyd ut. And now, to the very famous Café Grand! Ja, etter kaféen i konkurs i øst er de fortsatt ute etter nye eiere og et nytt konsept for lokalene. Ja, det er nok derfor representanten fra Espresso House er her i dag! 110 kroner! 2 billion? Hei, gang! Vi ser at de fleste er med, men det er Espresso House som presser det hele. Vi er bestemte på å få denne! 10 billion, go once, go twice! Stopp! Henrik Ibsen! Ja, det er deg! Dere trodde kanskje jeg var død, men det kunne ikke vært med en feil. Sa den her at jeg ble så lei av hvor moderne dette landet vårt skulle bli. Så jeg reiste til Gran Canaria for å nyte pensjonist i mars. Men jeg fikk viss om at dette udugelige Espresso House skulle kjøpe kjære kron. Ja, da måtte jeg komme tilbake. Jeg blir derfor hele... Okay. So, Grant goes to Espresso House! Snakk om å være serviceinstilt! Og da er det på tide med kronjuvel-monolitten! Og selv om vi alle er glad i den, så er det jo utrolig rar! Ja, en stor... Kan jeg si penis? Ja! Penislingende staten, det er vel ikke alles cup of tea, kan jeg tenke meg! Nei, den skal jeg ha! Jeg setter faktisk veldig stor pris på akkurat det organet der! Jeg byr 1 milliard! Nei, men ble det ikke selveste Rimi-Hagen som fikk ta med seg monolitten igjen? Bare en hele gris! Da er det på tide med vår siste nasjonalskatt, nemlig vårt eget slott! Ja, jeg må si det har vært skuffende dårlig deltakelse fra Kalifen og Kjartan Salvesen. Så det er nok dette Diamond-twisten de har ventet på. Vi kan også si at kong Harald har rukket å snikke seg inn i løpet av aksjonen. Men om han kan konkurrere mot lederen fra Østerhånd, så er varmeformen må vi bare slå fra oss. Og der er den i gang! Jeg byr hele 130 kroner, og min personlige statuett fra Idol 2004. Han. Hekken! Men si sånn, kong Harald, stå på! Hvordan er dette mulig? 20 billion go once, go twice, så! Ja. Oi, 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 for en sjokk! Da er det på tiden å gå om til dere, kan høre om dere som leser av kvelden! Jaså, Fredriksen, hvordan føles dette? Jo da, det føles bra det. Katrine fikk i hvert fall med seg en ting. Herregud, jenter! Kan du ta den resten i landen i bilen i stedet for? Maka! Ja, du, representanten fra Espresso House! Hvor mye var du villig til å gi på Gran? Nei, altså, min meddelande från styret var att inte ge mig. Så jag var beredd att betala priset för en kräm. Ja, styran är väldigt fördöjd med dig. Och var rätt chockat hur man sett. Ja, och till slut så må vi ju spöra det största överraskningsmoment i kväll. Nämligen dig, kong Harald. Hvordan fick du finansiert detta dröje köpet? Men det var lite anbefalt på att inte kommentera den saken. Så jag väljer att si pass. Men jag kan ju inte si att jag har noen skattepengar ner för dig. Kanskje du er litt heftig, så det grunner om paragrafen. Kan jeg fortelle en bit? Ok, det var alt for i kveld, og vi begynner på at det er aksjonvinnernes hjemland som må finansiere transporten av disse dyrebare gjenstandene. Ja, siden det bare ble norske aktører som vant. Nei, men hallo, nå kjemper jo ingenting. Vi er på.
Jeg hadde kanskje lite penger fra før. Men